Jeg skal runde av med 3 ting. Vise et eksamensspørsmål, og så skal vi også nå gjøre en test. Jeg vet mange av dere igjen har laptoper her, så hvis dere kan jo med en gang starte opp den Kahoot-greien der. Så det er sjelden jeg gir egentlig formler og krever beregning på eksamene. Jeg tror denne eksamensoppgaven her gjenspeiler veldig mye om hvordan jeg vil at jeg skal forstå ting rundt gjennomsnitt og standardavvik. Litt gamle tall her, men det er altså da antall kvinner per 100 menn i fylke Møre og Romsdal. På 2 forskjellige tidspunkt, i 1960 og i 1999. Og også oppgitt er da gjennomsnittsverdiene, standardavvik for 1960 og tilsvarende for 1999. Og oppgaven er da bla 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 bla. Hva kalles diagramtypen som vises i vedlegg 1? Det er et veldig enkelt spørsmål. Det er jo egentlig bare opp til dere å huske riktig navn på dette her. Hva heter diagrammet? Ja, det er lenge til eksamen, heldigvis. Frekvenshistogram kaller vi det på norsk, eller bare histogram er vanlig å si på engelsk. Så det viser da variabelverdier bortover her, og så viser det frekvens i andre aksen her, eller antall, i dette tilfellet, kommuner. Da. Og her har vi da typisk laget intervaller, 68 til 71, 74 til 77. Så til venstre her har vi da kommuner hvor det er kvinneunderskudd. For det er, som her i 1960, det er en kommune her, hvor det er 71 kvinner per 100 menn. Så resten har flyttet ut, eller jeg vet ikke hva. Og så har du andre siden. Her har du kvinneoverskudd. 119 kvinner per 100 menn. Så det å på en måte forstå frekvenshistogrammet, kunne lese ut informasjon som det her, det er veldig viktig for å gjøre god score. Hvem som helst kan kanskje svare dette her. Det kreves ikke mye å huske det. Men jeg krever også veldig ofte at dere skal kunne anvende kunnskapen. Bruke den for å forklare noe videre, så det kommer vi mot slutten her. Men her, marker på diagrammene posisjoner for aritmetisk gjennomsnitt og standardavvik. Så det er egentlig veldig enkelt, bare man klarer å lese av dette. Nå trenger det ikke være så kjempenøyaktig her, for dette er jo intervall klasseinndelt her. Så, men typisk hvis dere gjør noe sånn som her, gjennomsnittet er 89,11, så omtrent midten på den der. Og det er ganske likt gjennomsnitt her, 89. Så gjennomsnittet har jo knapt beveget seg mellom disse 2 årstallene. Men standardavviket er veldig forskjellig. Så et standardavvik på nesten 10, det er at det er en avstand ut fra gjennomsnittet. Det er jo på en måte viktig å vite. Så man kan faktisk måle på et frekvenshistogram, eller annet også. Så når man vet at aritmetisk gjennomsnitt er 89, standardavviket er 10, så er gjennomsnittet pluss et standardavvik, det er da 99. Og det er posisjonen her. Så på en måte kunne bruke gjennomsnitt standardavvik sånn som det her, det er litt viktig. Og tilsvarende, hvis man skal se nedenfor, 89 minus 10, hvis vi gjør det litt enkelt, da er vi nede på 79. Så blir den omtrent der. Og jeg skal få se videre i senere tema, at det er ofte en bestemt andel av observasjoner, i hvert fall hvis den er såkalt normalfordelt, som ikke er helt tilfellet her, så vil det være ca. 95% av observasjonene vil ligge innenfor dette intervallet her. Men da må det være omtrent som normalfordelt, men det kommer vi tilbake til. Så det er på en måte også ganske enkelt, tror jeg, det å kunne markere bare på frekvenshistogrammet posisjoner for gjennomsnitt og standardavvik. Og da typisk ser man jo også, ok, det er mye smalere her. Standardavviket er mye mindre, det kan man jo se også bare fra tallene. Det er nesten halvert standardavviket på hvor mange år er det? Nesten 40 år. Og hva betyr det? Det er da siste spørsmål her.
som jeg tror krever litt mer av det. For da skal man anvende denne kunnskapen, klare å forklare en utvikling over tid ved hjelp av den enkle beskrivende statistikken. Trekk noen konklusjoner om hvordan kommunen i Møre og Romsdal har forandret seg fra 1960 til 1999. Og det trenger jo ikke skrive langt, men det å kunne si at gjennomsnittet er nesten uforandret, men kommunene er blitt mye likere hverandre. Standardvik er blitt mye mindre. Det betyr at kommunene her er likere hverandre. Vi har ikke de avvikene her, både med kvinneunderskudd og kvinneoverskudd i mange kommuner. Du har mer det at det er mer samling rundt gjennomsnittet. Så det er egentlig noen få setninger om dette, og du har svart veldig bra på denne oppgaven her. Da kan vi kanskje gå på Kahoot og gjøre en liten test om i hvilken grad ting har blitt forstått av hva vi har gjort i dag. Da bare går jeg til nettsiden her. Om dere har Mac, PC eller smartphone, jeg skal komme dit. Og så må dere oppgi følgende kode. Kommer snart. Vær så god. .007, ja. Da kanskje alle som... Der kom det en til, ja. Da. Så hvis det er noen som ikke selv har PC eller smartphone, kanskje dere kan sitte sammen med noen som har det. Da er vi klar. Skal vi starte? Go! Det er 9 spørsmål om temaet. Hva er typetallet? Litt kortere tid denne gangen enn sist. Jeg må svare før tiden går ut, eller så tror jeg det går ut av spillet. Der. Det er bra. Det er 4 stykker som må lese litt før eksamen i hvert fall. Hva er median? For de samme kategoriene så bare velg et annet svar, så er jeg godt på vei. Ja, fremdeles 5 stykker nå som svarer feil. Men det er jo veldig bra. Gjennomsnittet, da er det jo Der brukte ikke tiden engang. Kjempebra! Den tok alle. Utrolig. Her har vi Hodvang, ja. Ok. Nytt tema, 2 tallrekker. Hva er typetallene? Legg merke til at det er en liten runding som ligger helt her ute.
Ja, veldig bra. Det var en liten trykkfeil her. Bestemme skal det være. Så var den litt trykk i den. Her var det bare unike verdier, og da har vi ikke noe typetall. Eller, hvis det mange av dere svarte vel som SPSS, så jeg skal gi dere det. Den minimumsverdien hadde jo SPSS også svart. Så helt gale var det jo ikke da. Men riktig skulle vært at det ikke kan bestemmes. Ja. Da vi tar den en gang til, men nå med gjennomsnitt. Det samme tallrekkene. Så hva er det som påvirkes av ekstremverdien her? Er det median, eller er det gjennomsnitt? For det er det ene verdien her er litt større. Her er de lik. Ja. Veldig bra. Så med gjennomsnittet så får vi den situasjonen at den ekstremverdien den flytter gjennomsnittet mer. Mens medianverdien, der har du at det er det samme. Det er de breddene. Verdibredde det er maksimumsverdien minus minimumsverdien. Men det var kanskje litt stressende på 20 sekunder. Kjell leder. 2 spørsmål igjen. Nå kommer vi til juletrærne. Hvilket utvalg er variansen størst? A eller B? Det er B, ja. Ja, veldig bra. 3 som er litt forvirret, men forståelig kanskje. Det er veldig bra ellers. Siste spørsmål. Hvor stor er variansen? Hva skjer når alle juletrærne er lik gjennomsnittet? Alle juletrær er like store. Ja, det var noe som ble forvirret. Ok, da skal vi se hvem som vinner. Kjell med Hådvang og Therese Vess. Veldig bra. Bravo! Så det viktigste i dag, som dere har vært gjennom, kunne forklare, finne og bruke mål for sentralitet. Vi har vært gjennom 3 typer mål på sentralitet. Typetall, eller modus, median og gjennomsnittet. Det er noen få av dere som kanskje ikke har det helt klart. Så får det klart før eksamen. Det er jo lenge til ennå, så ingen grunn til å stresse kanskje. Videre kunne forklare, regne ut og bruke mål for spredning. Verdibredde, kvantiler og standardavvik er de 3 mål som vi har sett på.